Ja, du må kjøre på litt nå, skal du kjøre inn deg. Ja, den er ikke god. Ja. Det er noe sprekker der. Ja. Jakob og deg kan sprekke på, ikke på denne etappen, men... Kommer den gjeng. Hvis jeg er fornøyd nå, så treffer jeg 3.50. Jeg går for 3.50 på runde 7. Ok. Jeg vil ikke ta en på 5.50, det er bare for å se om vi ligger her vi ligger nå. Ja, det kan bli et jevnt fight her. Ja, det blir jo... Magnus, kom igjen, Magnus! Det er jo ganske mye flere kilometer, da. Hvor går det, Bård? Det går greit. Jeg har 4 og... Joas, hold det bra. Bra, Joas! Bra, Joas! Jeg må ta 2 etapper igjen nå. Snakk om det. Ja, men... Kinn? Jeg sa jo da, vadå, jeg sa dere var da laget som potensielt strekklaget. Ja. Ja, men da, dere taper jo ikke bare, dere tjener. Så, ja, det må jo bli 2 etter hverandre uansett, selvfølgelig. Jeg kjører 2 etapper. Jaki! Labo! Rykt om at du er litt kynisk i bakkene, Amen. Henger bare, og så springer du på. Henger, jeg har ført alle bakkene. Har du? Nei, jeg har ikke. Ja, nå er det litt... Tar... Kynisk i det er oppover bakkene, eller nedover bakkene? Oppover? Nei, oppover. Det er jo hjertelig først. Bra, Jon. Enormt, Kiwi. Kiwi kan ha tatt 4 kogene. Nå har Jakob begynner å få farten. Kjuvik er sterk. Ja. Kom igjen, Bukkes!